jeg tatt turen til Østfold. Jeg skal besøke Silje Hagren, som driver med avl. Og hun har faktisk solgt full til Peder Fredriksson. Og på lørdag så skal hun selge full på en stor, en av verdens største auksjoner i Belgia. Nå skal du til Belgia, ja. Ja. Og nå skal du på auksjon. På auksjon. Og det er ikke hvilken som helst auksjon. For den er såpass stor at det var det vi har hørt om. Ja. Sanger. Sangerskeide. Ja, Hålet i Olsen. Ja. Mm. For så. Der er det ikke hvem som helst for som, det, som kan ta med seg dårligheten med å selge. Nei, vet du hva? Det er, vi er veldig stolte av å bli selektert til å delta der. Ja. Det er kjempegøy og virkelig at det, ja, man skal si det er et mål, men det er et stort delmål i forhold til appen. Ja. For det setter en, to streker under faktum at det er kvalitet over det vi gjør. Og det er morsomt at man kan måle litt muskler mot hele verden, altså hele Europa, i hvert fall i forhold til avlsbiten. Så det er kjempegøy. Ja, for det er en av verdens største auksjoner. Ja, for å si ut. Så kvalitetsauksjoner. Ja, ja, uten tvil. Så det er kjøpere fra hele verden der, sånn, som deltar, og det er rundt 900 følg som har vært på selekteringen. Det er mange ulike selekteringer som du må delta ved, ja, hvor følgene både blir eksteriørvurdert, og så vurderer de morslinja, da. Og så vurderer de gangarter og sånt, og så blir de veterinærvurdert i tillegg, altså kjøp på bein og kvalitet på hesten, da. Ja. Så det har vært en veldig, ja, kjempespennende reise, og da. Og hvor lenge tid har du holdt på med det? Er det sånn, hvor mange, før du liksom, hvor mange tester har vært med på? Har du reist rundt da, både med? Nei, vet du hva, det er sånn at vi deltok da på en selektering. Ja. Det var tidlig i sommer. Ja. Og så fikk vi vite at enten så blir det online-leksjon, for de har mange fire online-leksjoner også, i tillegg til live-leksjonene. Ja. Og noen blir ikke selektert i det hele tatt, noen blir selektert til online-leksjonene, og noen til de ulike live-leksjonene, da. Så, men så viste han seg veldig fint, fikk en veldig god følelse på den selekteringen, sånn at det var en veldig, ja, det var en god følelse, men samtidig så, ja, er det veldig vanskelig å komme på denne kvalitetsauksjonen, så det hadde jeg ikke noen forhåpning om en gang, for det løpet tenkte jeg at det der skal jeg ikke bli skuffet at dere ikke får delta. Så det var en kjempegledelig overraskelse når de sendte mail og skrev at dere, han var valgt til det, da. Ja, det er kult, altså. Ja, det er kjempe, det er virkelig, virkelig, virkelig gøy, så det. Og du reiste nå på torsdag? Ja. Og auksjonen er på lørdag? Lørdag. Det er både fredag og lørdag. Ja. Sånn at det er, ja, altså litt over 30 stykk som skal delta fredag, og så er det rundt 40, tror jeg, på Rørland, så det er, ja, det blir kjempespennende. Veldig. Har du vært på det før? Aldri, jeg har vært på sett på, men ja, aldri deltatt med hest på noe sånt man, aldri. Så vi har hatt på auksjoner to ganger tidligere, så jeg har sittet i salen og sett på. For det er jo, for det er jo kjempegøy tidligere i salen å sitte og drømte om at det var sitt eget felt som kom. Ja. Men det skal bli spennende nå å sitte og tenke på den. Hva som går rundt der, den er min. Ja, det er en utrolig stor greie, for der løper de jo rundt med, ja, med på å si, hoppa, ja, og følger tingene rundt i, ja, banen. Ja. Og det er runde på runde, og ja, da sitter folk i salen og gir bud, ja, og online. Helt riktig. Mm. Og, det kan jo gå begge veier, liksom. Ja. Og så er det noen minste bud inn, er ikke det? Jo, altså nå har jeg sett det minste pris for, ja, hva vi selger for, og så. Det bestemmer du, eller dem? Jeg. Ja. I utgangspunktet så er det jeg som gjør det. Så det er klart at vi er kjempespente, og det kan gå begge veier, men for min del da, så er den største verdien egentlig å bare bli fordelt da, på navnet sitt i katalogen, på å være en av de store avlerne. Ja. Det er vært mye mer enn de pengene man får for det fellet, for den reklamekostnaden der, den er altså helt enorm. Ja, ja. I reklame, altså ja, virkelig. Så det jeg tenker jeg at det skal bli kjempe. Hva tror du du får? Nei, det er veldig vanskelig. Men, for det går jo. De ligger på rundt 200 000 til 500 000, eller? Ja. Er det riktig? Ja, ja, ja. Men snittprisen, klart snittprisen er høy fordi at det er noen føl som går veldig dyrt. Og det er, man skal huske på at det er noen av de beste fellene i Europa. Ja. Sånn at jeg har ikke noe. Jeg skal innrømme at jeg har ikke noen mål om at det blir så høyt, selv om det er veldig gøy. Ja. Så tenker jeg fortsatt at bare det jeg har sagt, at han kommer dit, og hvis han kan få en bra kjøper, så kan gi en mulighetene, så er det på en måte, ja, som sagt, nesten like mye verdt som. Ja, det skjønner jeg.
Ja, at det de pengene. Da har du to kryss i boka, for da har du sånn solgt hest til Peder Fredriksson. Og du har fått auksjon, eller så selger du følger ditt på auksjon. Ja. Det den din velger. Ja. Men auksjon på lørdag, da, ja. Hva som spesielt til det følger? Hvorfor har du kommet gjennom målet? Det jo en kombinasjon av mange ting, da. Ja. Den har en veldig attraktiv stamptavle, altså Gerardo Chinchin Cartago set, som er avstamningen hans, er populær og veldig, veldig bra, da. Ja. Også i tillegg den hoppa som mammaen hans, morskira, sier vi da, ja. Har gitt veldig fine feltiller også, og nå begynner de fellene å bli gamle til å gå i sporten selv. Den har blant annet en veldig lovende som går 1-45 plasser, og altså, veldig, på en veldig overbevisende måte, hvor ytteren, som er italiensk, da, tenker at han sier at han selv om han har roet på at det blir den neste gravkjesten hans. Så det merkes jo da, ikke sant, den er veldig fin. Den har en hest som ble solgt på auksjon da var 5 år, som heter Nostradamus, som er kåret hengst, som ble solgt for 176 000 euro på auksjon. 176 000 euro? Ja, som 5-åring. Så den har flere andre også overbevisende unghester etter seg, da. Ja. Som jo gjør at den har vist at den avler den kvaliteten vi er på utslipp fra. Så det er... Og så i tillegg så er jo følget da eksteriørmessig veldig godt. Ja. Den er jo grunnvurdert og beveger seg veldig godt og ja, ser veldig fin ut, da. Så når de tar den vurderingen i forhold til på selekteringen, så er det uten tvil at kvaliteten skal være høy i alle ledd. Ja. Både i forhold til motvinne, avsamling og eksteriør og bevegelsesmønster, og så da hvilken tro man har på den vil overbevise sporten. Det er jo den beste markedsføringen som jeg kan få, å være med på reaksjonen i seg selv. Ja. Men hvor nervøs er du? Jeg ljuger, så sier jeg ikke er nervøs, for det hørte jeg jo, men på en veldig god måte. Altså, jeg tenker at vi reiser ikke ned for erfaringer og for å være på noe nytt. Ja. Og så tenker jeg at det må bli som det blir. Har man tatt ut der, så skal følge ha dagen sin. De skal på en måte være rett i vekstperiode. I forhold til at de kan, hvis de er veldig i vekst, så ser de kantet ut og viser dem dårlig på auksjonsdagen. Det vet man jo ikke. Har du liksom alliert deg med noen kjøpere og sagt at her kommer det nå? Det har jeg ikke gjort, det er det som er litt spennende, for de andre som, eller mange av dem da, som har med seg følgeringene, det har jo vært med det mange før, ja. Har en taktikk og har vet, altså hvordan, har kanskje noen som har vært litt mer kommet på priser, og hvordan det er sånn. Ja, for det er jo et profesjonelt kjøp- og salgmarked, uten tvil. Ja. Og det er noe som vi kanskje ikke skjønner helt i Norge da. Uten tvil. Fordi at der nede, jeg har vært med på en auksjon der nede selv, ja. Og det imponerte meg, og da skjønner jeg liksom at her sitter folk og kjøper hest på telefon. Ja, ja. Altså folk sitter i salen, ja. Prater med hjelp, sitter de som sitter i USA, ja. Og de bare legger inn bud, kjøper, klarer stå og trener opp og sender. Ja. Og dette her er butikk og business. Uten tvil. Så her må det jo være noen triks da. Ja, og det... Har du lært deg noe, eller? Det har jeg jo ikke gjort. Det har jeg jo ikke gjort. Så jeg tenker at det får være litt... Det får være litt tøft første gangen, og så må man se etterpå om man tenker at man skal gjøre noe annerledes til neste gang. Hvis man får være så heldig å få oppleve det igjen. Men enn så lenge så er det veldig... Veldig fair play da, for jeg kan ikke noen triks, rett og slett. Men det er jo kanskje det som er gullgruva her da. At du er jo bom ærlig. Rett og slett, ja. Så det du... Kjem fra Østfold. Ja, kjem fra Østfold. Så ja, jeg tenker at det får bare bli som det blir, men jeg tenker at opplevelsene selv er så fantastisk, at det skal være moro bare å komme inn og få delt da. Ja, det er fint. Ja, så får vi se. Håper blir det norsk kjøper da, vi får satse på at folk kan følge med. Ja, absolutt, det får man jo håpe virkelig, det hadde vært kjempegøy. Kanskje det er noen norske som kan få ned øynene nok for å kjøpe noe norsk hest, en Østfolding. Det hadde vært drømmen, altså utenfor om man hadde fått en norsk bordetyr. Men når det er satt da, så har jeg jo, for at jeg har solgt følger i Norge også, ja. Så Mira... Og Ylva Høyda, litt fra Hvaler, de har kjøpt noen. Ja, så det er kjempemorsomt. Ja. Så det finnes norske rytter som kommer til å komme opp på hester herfra. Ja, det er spennende. Ja. Det er litt sånn kult hvis vi følger med på. Ja, så jeg skulle gjerne hatt at det var flere, da. Men den tiden. Ja, men jeg får håpe at det blir nå, da. Ja, vi satser på det. Men er det sånn at, spør jeg sikkert fra litt opp til, men
Her har du noe sånn et eller annet... SD. SD? Ja. Hva står det for da? Standard. Standard? Ja. Stemmer det? Ja. Mm. SD. SD? Ja. Det er litt sånn. Så hvis det står på etter S-en, ja. Da er det herfra. Ja. Er høstene norsk registrert, så står det SD først. Er de sangerskjede registrert, så står det SD bak. For da må følge begynne på pappas forbokstav. Pappas forbokstav? Ja. Åja. Oh, kult. Mm. Det er også en sånn regel som er i den byen. Ja. Sangerskjede så har de regler på det. Hvor mange avhold har du solgt nå? Har du solgt hittil i karrieren din? Oi, nå spurte du... Når begynte du? Ja, jeg begynte... Første følge jeg solgte var vel i 2011, 10 år siden. Ja, så har jeg havla i så mange år, men... 10 år? 10 år. Mm. Det har blitt noen da. Det har blitt noen følge. Men, hvor er de nå? Er de... Både i Meksiko, Argentina, Sør-Afrika, Sveits har vi flere. USA. Så ja, det har blitt rundt omkring. Det er tøft da. Det er kjempemorsomt. Og da sitter dere og følger med? Ja, da følger man med. Vi bruker enormt mye tid på å se på unge som har gått litt by horse. På å se på altså andre auksjoner, på å se på treårstester rundt unge i verden. Da, for å se hvordan typisk avkom nevner altså, et eller annet av hengsten seg. Hva er typisk med den? Hvordan forbedrer man det? Altså, man ser og finner kombinasjonene man skal ha. Da. Så, for det er et puslespill å finne riktig hengst til riktig oppe. Ikke sånn en naturlig bedekning? Ikke naturlig bedekning. Nei. Nei, det er... For dette her er det nøye planlagt. Ja. Det er ikke sånn random naboen har en hengst som vi kjører på. Nei, her er det gøy. Møttes på jorda, var det gøy? Ja, nei. Nei. Alt for neste år nå så har jeg gjort flere bookinger av hengster, for dette er noen av hengstene er veldig vanskelig å få tak på. Så det er flere som alt er booket inn for neste år. Ja, det er det. Mm. For det er krig å få mottak i de beste hengstene. Ja, altså, det var i hvert fall, det var blant annet at en av prøvdene var i år, som vi ikke hadde flere ledige, selv om jeg spurte tidlig på, sånn at det der må man jo være litt tidlig ute da. Ja, da tror jeg skal få lov til å ønske deg masse lykke til. Takk for det. Og god tur til Belgia. Tusen takk for det. Og så krysser vi fingrene, og så håper jeg at jeg har vært på en del av auksjonen, og hver gang så handler jeg. Ja. Men jeg skal prøve å følge med på auksjonen. Ja. Vet du hvilket nummer det er? Ja, 54. 54. Mm. Det var 45 kanskje i nykatalogen, men ja. Ja. Skal vi legge ut en link på det? Ja. Mm. Så skal vi følge med på det. Og det er auksjon i Belgia. Ja. Så skal vi se om Østfoldingen blir solgt, og hvor den blir solgt. Ja, det blir spennende. Det blir kjempespennende. Masse lykke til. Tusen hjertelig takk. Takk for det. Og hun har faktisk solgt full til ingen ringer rikere. Ingen rikere. Ingen ringere enn Peder Fredriksson og Lisen Brattberg. Og, er ikke Brattberg, heter hun ikke? Hva heter hun her?